Starte godt. Løp 8, Sankt Halvard pokalen, Konrad Røs løp, V755, V42. Nummer 1, Lommebrage, galopperer fra start. 2, Neslands logistikkeritet, for bak seg nummer 3, Osingen. Lommebrage finner bena sine igjen, og ja, beholdt lederyggen. Osingen kom ikke ned der. 2, Neslands log foran nummer 1, Lommebrage. 3, Osingen da i det tredje paret innvendig. Først i annet spor har vi nummer 6, Serpefanten. Galopperer gjør nummer 7, Norheim Faksen. Med det fjerde paret innvendig er nummer 10, Sevs. 2, Neslands Loki da i føringen. 500 meteren passerer vi på 1.22. Med nummer 2, Neslands Loki. Bak seg den store favoritten, nummer 1, Lommebrage. Tredje innvendig på nummer 3, Osingen. Først i annet spor har vi nummer 6, Serpefanten. Så er det annet par utvendig blitt på nummer 10, Sevs. Fjerde innvendig på nummer 4, Greisvin. Tredje par utvendig på nummer 5, Pedrus. Fjerde utvendig på nummer 11, Ulsrud Thea. Så har vi femte innvendig der bak på nummer 9, Jotun. Sist har vi nummer 8, Trollgutt. Snever runden igjen til mål, fram mot 1000 meter i Sankt Halvard-pokalen år 2013. Førre løpet gjør Neslands Loki som passerer 1000 meter på 1.23,5. Setter fart fra køen gjør da nummer 11, Ulsrud Thea. Nummer 2, Neslands Loki ut på den siste borte langsiden med nummer 6, Serpefanten på utsiden. Togene via tredje sporet kommer nummer 11, Ulsrud Thea. En Lommebrage sitter i lederyggen. Tredje innvendig på nummer 3, Osingen. Annet par utvendig, der sitter nummer 10, Sev, som sliter litt. To Neslands Loke i den siste svingen. En Lommebrage er i ryggen. Serpefanten på utsiden. Via tredje sporet, togrund på nummer 11, Ulsrud Thea. Men ut i oppløpet her så er det to Neslands Loke. To Neslands Loke ut i banen, nummer 11, Ulsrud Thea. En Lommebrage fortsatt i ryggen, 11, Ulsrud Thea kommer midt i banen. To Neslands Loke må kjøre unna. To Neslands Loke der fremme, han klarer å fikse det enkelt. Neslands Loke som vinner på lette ben foran 11, Ulsrud Thea, tredje til nummer 1, Lommebrage.